Da har vi kommet til en ny video. Jeg skal ikke si vel. Ja, denne videoen her kommer vel egentlig bare til å bli sånn snakkevideo igjen. Når jeg får kjøpt meg et ordentlig kamera, da skal jeg redigere, slik at det blir mindre snakking og kanskje mer musikk. Så ja, jeg håper at jeg får råd til det etter konfirmasjonen. Jeg skal kjøpe en dyr ting. Og jeg har jo konfirmasjon snart, cirka 4 uker til. Den 6. juni. Og hvis jeg får nok penger og sånt da, så skal jeg, har jeg tenkt å kjøpe meg en ny seng på IKEA. Det er sånn slags enkelt seng med skuffer. Så bare der inne så ligger det en madrass. Så bare drar man den opp. Ja, dere kjenner. Sånn har jeg drømt om. Lenge. Ja. Jeg tenkte å snakke litt om videoer jeg tenkte å lage. Ja, jeg har tenkt å lage en ny sminkevideo. Men da prøver jeg å gjøre det med det kameraet. Hvis ikke, så venter jeg til jeg får kjøpe meg et ordentlig kamera. Så skal jeg lage en ny romtour. Det jeg tenkte å gjøre når jeg får den nye sengen. Da ser du litt enda bedre ut her. For jeg har jo klatreseng, det er en sånn køyseng da. Så ja. Jeg tenkte å prøve å filme en sånn getting ready uten mye til konfirmasjonen. Tenkte å gjøre det dagen før, tror jeg. Dagen før konfirmasjonen, fordi det blir litt mye stress på morgenen. Da må jeg stå opp 7 og sminke meg og gå på bar og gjøre meg klar. Vi hjelper mamma litt og sånt. Og så skal jeg gå bort til venninna til mamma. Hun er kjempegod på fletter. Hun skal flette meg. Jeg skal ha fossefall, hvis noen vet hva det er. Og så skal jeg gå, så må jeg gå rett til kirken. Og fordi vi må være der et par minutter før. Og så kommer det andre. Ja, så jeg tenkte å gjøre det dagen før eller noe. Og så tenkte jeg å ha, hva heter den da? Sånn, jeg tenkte å lage en sånn der månedsfavorittvideo. Jeg har skrevet på bloggen nå. Der jeg viser favorittene mine, det er måneden her, for eksempel. Og det blir kjekt. Men det er jo litt dumt da, for jeg skulle jo starte februar, sånn at jeg kan gjøre januar måneden. Men jeg finner vel ut av det. Og så, ja, det er de forskjellige videoer jeg hadde lyst til å lage. Så, ja. Tusen takk for 800 abonnementer på YouTube. Jeg trodde virkelig ikke at jeg skulle få så mange abonnementer. Når jeg først begynte, så trodde jeg at jeg kom til å ha maks 100. Men, her i min natt. Nå skal jeg ha en liten konkurranse for meg selv. Når jeg runder opp til 1000 abonnementer, så skal jeg gjøre en sangvideo. Altså, jeg er ikke god på å synge, altså, så det blir tortur, altså. Ja, så når jeg runder opp til 1000, så er det blitt sangvideo. Bare lurer på hvilken sang jeg skal ta. Det må jo være en sang jeg kun kan bra. Ja, da får jeg ta en av Justin Bieber, da. Som dere sier. Ta-da! Ja, romtour-video, skal vi se. Jo, jeg kan vise dere Justin Bieber-collection-samlingen min. Jeg er jo utrolig fan av Justin, og jeg har vært det hele tiden han startet, liksom, og blir kjent litt på en måte. Så jeg har jo en del ting. Jeg har liksom sengesett, puter, deksel, penal, kopper, flaske. Så jeg tenkte å ha en sånn Justin Bieber collection-video. Og så tenkte jeg vel å ha neglelakk-video, sånn fil- og neglelakk-greier og alt sånt. Og så... ja, en del sånt. Men, jeg lurer på en ting. Jeg følger en del med på Miss Lisabelle her på YouTube. Og bloggen hennes, misslisabelle.se. S-E-A.
Og så hun har jo kjøpt en sånn, hvis du har sett på en av videoene hennes, der hun viser på hva hun har kjøpt, fra en nettside som heter USA Godis. Og jeg fikk veldig lyst til å kjøpe sånne populært godterbarna. Sånn, ikke så veldig masse, kanskje to, nei, jeg glemte det. 3-4 ting, kanskje. Og så har jeg liksom, prøve å smake det, for jeg har litt lyst til å gjøre det, egentlig. Men, ja, det koster en del penger. Og jeg har fått skikkelig dilla. Dette er min kopp, sånn der. Den har jeg kjøpt på et sted som heter Pinky. Pink, Pinky. Og sånn der en butikk i Tønsberg, som bare sånne sånn rosa ting. Og det var egentlig med et sånn annet sugerør, sånn veldig sånn stivt sugerør på en måte, sånn hardt. Men det greide å knekke, så nå må jeg bruke vanlig sugerør. Jeg har fått dilla på iskaldt vann med masse isbitter. Det har jeg fått skikkelig dilla på. Så ja. Jo, og i morgen så tror jeg det kommer en video med ansiktskremer og sminkefjernere og alt sånt. Så det har jeg utsatt av alt for lenge. Så ja. Jeg håper dere likte denne videoen her, selv om det ikke er så veldig lang og veldig snakkig video. Men sånn er det. Tusen takk for 800 abonnementer. Det er jeg veldig glad for. Ha det! Jeg håper dere har hatt en kjempegøy dag, og så kommer jeg igjen i morgen. Da skal jeg prøve å filme med det kameraet her. Se om det blir et godt... blir noe bra. Håper dere har en fin kveld. Ha det!